Lurer du på hva iPhone Assistive Touch er? Da må du følge med nå. Du har kanskje hørt om iPhone Assistive Touch. Mange bruker denne geniale hurtigknappen, men enda flere har aldri hørt om den og aldri brukt den. Dette er ikke noe nyhet, det finnes også på eldre iPhone-modeller. Har du opplevd at en eller flere av knappene på din iPhone har sluttet å virke? Det er fryktelig irriterende, det er dyrt å reparere, og i verste fall så får du ikke gjort det du skal. Følg med nå, så skal jeg vise deg hvordan du kan styre de aller fleste funksjonene med Assistive Touch. Da skal vi sette på Assistive Touch. Vi går inn på innstillinger, generelt, tilgjengelighet. Vi finner Assistive Touch og aktiverer den. Da kommer ikonet opp, og det ligger tilgjengelig uansett hva man blar i, så ligger Assistive Touch her. Med hurtigknapper til alle de viktige enhetene og knappene, så man har full tilgang selv om de eksterne knappene er gått i stykker, for eksempel. Det var det vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og har lyst til å se flere videoer, så abonner på vår YouTube-kanal, så ses vi i neste tips.